alle skjønner jo at her er mål. Det er jo hemmelig! Og så er det sånn at på første starten så starter 18 kilometer og 10 kilometer. På start nummer 2, som vi kjører til også, starter 6 kilometer. Og til slutt så starter 3 kilometer. Så den som skal springe 3, den får være med på hele runden. Altså, de må kjøre opp til der i første start, på andre start og tredje start. Ja. Er det noen spørsmål til dere? Hvordan vi løper? På 18 kilometer så er kartet på begge sider. Når vi kommer til post 4, så snur vi kartet, så springer vi videre. Det mener jeg selvforklarende. De andre 3 løypene er alt på ett kart. Og på 18 kilometer så er det 2 massestasjoner. På 10 kilometer er det 2 massestasjoner. På 6 kilometer er det 2 massestasjoner. Og på 3 kilometer er det 1 massestasjon. Første massestasjon på 18 kilometer er relativt langt ute i løypa, så du må tenke på det. Spis litt før du starter, da. Er det klatretapper og sprintetapper? Nei, det er ikke det. Nei.